This is a man's world. This is a man's world. Oh, but it wouldn't mean nothing. Nothing without a woman or a girl. You see, man made the cars to take us over the road. Man made the trains to carry the heavy load. Man made the electric light to take us out of the dark. Man made the boat for the water like Noah made the ark. This is a man's world. But it would mean nothing, nothing, not a woman. Ja, stormende jubel her på Holter Arena. Og Kristin, nå har du jo ventet veldig lenge og sett de andre. Hvordan har det vært å vente? Åh, det har vært... kjipt! Ja. Kjipt! Ja, men det var veldig gøy å stå her nå. Åh, det var så gøy! Det var veldig gøy. Det var kjempegøy. Kosa meg. Ja, bra. Jeg ser jo på Josef at du koser deg, du også. Nei, det er du gæren. Det var ikke ditt påfunn med den låta. Den låta? Hennes? Ja. Hva du finner på. Men! Ja, det var tøft. Hei. Hun velger den låta her, hun gjør det på den måten. Og hun fylte 18 for en uke siden. Ja. Og et par av de andre gangene, så vet jeg at du har kommet på scenen, og så har nerver kunnet tatt overhånd. Så du har ikke følt at du har prestert like bra som det du kunne ha gjort. Jeg vet ikke hva du selv føler, men jeg føler at dette her var et stort steg opp fra hvordan det var på prøvene når jeg hørte det. Helt. Du er opp. Josef, Mena og Kristin er helt rå, og det gjør kanskje du der hjemme også. Og da vet du hva du skal gjøre. Du stemmer og sender tallet 9 til 26400. Du kan også bruke nummeret som er på skjermen, eller stemme på tv2.no i en stor applaus til Kristin! Applaus!